Puriot og skimysteriet. Mesterdetektiven Puriot holder seg for ørene. Han og kona sitter i sofaen og ser på TV. Det vil si, Paprika står mer enn hun sitter. Det er nemlig ski-VM, og Paprika er svært engasjert. «Kom igjen, Gunnar!» roper hun. «Heia! Heia!» Detektiven synes det er i mesterlaget, men Paprika strekker armene over hodet og jubler. «Ja!» roper Paprika. «Gunnar Gran, Barbrotten vant!» «Det kunne jeg sagt på forhånd», sier Puriot. «Han vinner jo hver gang!» Gunnar Granbarbråten er den beste norske skiløperen på herresiden. Han er nærmest uslåelig. «Du er bare misunnelig», sier Paprika, «fordi du ikke kan gå så fort på ski!» «Pff», sier Puriot. «Jeg er bare ikke interessert i sport!» «Hysj», sier Paprika. «Nå kommer neste mann!» «Yes! Det er Tyristubben!» Torleif Tyristubben er også fra Norge. Han er den nest beste. «Dobbelt norsk!» roper Paprika. Nordmannen staker i mål med frosset slim hengende som et uhyggelig skjegg ned fra haka. «Ei, se på svensken!» sier Paprika. «Han er stiv som en pinne!» Beste svenske, Lars Bjørk, faller over målstreken, fullstendig utkjørt. Bak ham følger en russer, Agurku Rorov, og sveitseren Dario Scalonia. Puriot følger med på skjermen med et halvt øye. Enda en nordmann er på vei mot mål. «Jøss, hva er det som har skjedd med ham?» spør Puriot. «Det er Kladdummen», sier Paprika. «Knut Kladdum, stakkars, han er alltid så uheldig med smørningen.» Puriot ser at Knut Kladdum sliter veldig med å få skiene til å gli. Han blir gått forbi av to stykker på oppløpet. Både Sorcini og Pjoltaranin sniker seg foran. Paprika er uansett fornøyd. «Dobbelt norsk på tre mila, det er bra, og det lover godt før 15 kilometer om to dager.» Helst ville Paprika ha vært og sett på VM selv og opplevd løperne i levende livet. VM er nemlig i Norge i år, men på grunn av lite snø i hovedstaden er flere av øvelsene flyttet til Hurlumskogen, et svært snøsikkert område. Selve arrangementet går fint i den lille bygda, men publikumskapasiteten er noe begrenset, og det har vært klin umulig å få tak i billetter. Dessuten er det ikke noe for Puriot, i hvert fall ikke langs løypa ute i skogen. Å stå i snøen og fryse en hel dag, det frister ikke en ekte detektiv. Så da må de nøye seg med sofakroken og VM-studio på skjermen. Eller kanskje ikke? Grytidlig neste morgen ringer telefonen hjemme hos Puriot og Paprika. Puriot sjangler ut i bare pysjen. «Hallo, deres Puriot?» Damen som ringer presenterer seg som Rigmor Rosenkål, sikkerhetsansvarlig for ski-VM. «Ja vel, er det noe galt med sikkerheten?» «Nei», sier Rigmor Rosenkål. «Eller, det vil si, det har skjedd noe.» «Hva er det som har skjedd?» «Dette er altså ikke offisielt», sier Rigmor Rosenkål, og senker stemmen så Puriot må holde telefonen helt inn til øret. «Skiene til Gunnar Granbarbråten har blitt stjålet i natt.» «Hva?» sier Puriot. «Har skiene til Gunnar Granbarbråten blitt stjålet?» «Alle parrene», sier Rigmor Rosenkål. 12 par fra en låst buss.» «Ja, politiet er her, men det er jo bare en lensmann. Han virker så forvirret.» Paprika kikker ut fra soverommet. Håret står rett til værs. «Har skiene til Gunnar Granbarbråten blitt stjålet?» «Alle sammen», visker Puriot og holder hånden over telefonen. «Fra en låst buss.» «Ja, de vil at jeg skal komme. Jeg vet ikke om jeg har så lyst egentlig med all den snøen.» Puriot løfter telefonen opp igjen til øret. «Kan han ikke bare låne et par ski av noen andre?» «Nei, nei, nei», sier Paprika. «Du skjønner jo ingenting!» Hun tar telefonen fra Puriot og snakker bestemt inn i røret. «Vi kommer med en gang», sier hun. «Puriot og jeg tar første tog. Bare møte oss på stasjonen.»